Heisan, jeg kommer til Kina-restauranten. Ja, det er Kina-restaurant. Heisan, du, jeg ringer fra yttersiden oppe i Nord-Norge, ikke sant? Og jeg lurte bare på noen spørsmål. Skjønner, vi har jo kafé her, hvor vi selger både fisk og potet, men jeg tenkte vi skulle utvide menyen vår og ha litt kinamat på menyen. Har du noen tips om hvordan kinamat vi skulle ha på menyen som er etende for fiskerne? Ja. Vi har ikke meny på nett, men du skal... hvordan sier jeg kinamatmeny? Ja. Du skal komme og hente, eller take-away, eller? Nei, ja, det er både at de kan ta kinamaten med hjem, eller om de vil ete den her inne på bruket, eller du vet, fett. Men jeg lurte bare på, hvordan kinamat skal vi lage til dem? Er det noe spesialt som er etende? Jeg har jo vært en gang i Tromsø på Kina-restaurant og etter, det var jo djævelsk god. Jeg åt sånn der gryterett. Vi vet ikke. Jeg er ikke i kjøkken. Jeg er bare en ansatt. Nei, en servitør. Så jeg vet ikke hvordan gjør det sånn på de lager mat. Ja, men du har noe, du kjenner jo til den menyen dere har. Si en rett dere har som er veldig god og populær. Populært, ja. Men jeg liker det er sterk mat. Kina mat var... Ja, jeg er veldig glad i sterk mat, for jeg bruker masse pepper når jeg heter mølja. Ja, det er sikkert når Norge er litt kaldt, så spiser litt sterk mat. Ja, det er bra for helsa, det er jo tram. Ja, men vi har mye god sånn, hvordan sier det, kylling gongba, kylling med kasjonett. Med hvitreksaus, eller vi har masse god mat, men... Ja, men kylling, er det det, altså? Er det halvgrillet kylling, eller sånn hel kylling dere bruker? Nei, kylling bryst, kylling puppa. Altså, kylling bryst, ja. Skive, ikke så stor hele stykket. Jaha, vel, akkurat. Så du skjærer bare i tynne betta, ja. Ja, kyllingbitte, og så marinett med kylling med krydde, og så... Da kan du bruke salt, pepper, noe annet. Ja, vi bruker hvitløk, ingefær og currypasta som kjøper fra Asia-butikken, som currypasta. Oh, ja. Vi bruker, ja. Så det er ikke samme norske lettene, så du må... Nei. Da kan dere servere det med... Er det med saus, da? Ja, litt saus på, ja. Ja, og mandelpotet, eller gulløve. Ja. Vi bruker lis ved siden. Lis? Ja. Sånn risengrynsgrøt. Ja, vi bruker ikke, lis, ikke vanlig lis, du må koke lis. Åja, koke ris. Ja, ja, nå forstår jeg. Ja, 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 ja. Risengrøt, ja. Og det er godt til det der, ja. Ja, og det er godt, det er veldig godt å ha til. Ja, det er jeg god av, men du... Ja. Du kan ikke bare... altså, hvor er du nå? Hvor er du? Nei, nå er jeg i Nauste. Jeg sitter i Nauste. Hæ? Jeg sitter i Nauste og egner Lina, og så var jeg fri for angst. Jeg tenkte jeg skulle slå ihjel litt tid. Kan du holde på med det bråket sånn der? For meg? Kan du rase meg? Kan du holde på med? Hæ? Kan du gjøre for noe? Det var jo så mye bråk. Ja, jeg vet ikke, men jeg kan ikke snakke med deg nå. Nei, men jeg ringer i morgen. Ja, ok, kan du hete? Hun forsvant. Det hørtes ut som hun friterte noe der. Ja, nei, det var ikke... Ja, men jeg tror ikke... Potensialet er jo der. Ja, vi ble jo klokere da. Absolutt. Ja, ja. Du må ha kylling, bryst, ja. Ja. Ingefær, og så var det noe annet. Vi har jo tatt opp det, så heldigvis har vi oppskrifter på, ja. Og ris. Jeg har en god idé. Jeg tror vi starter Kina-restaurant på Storslett. Ja, det gjør vi. Vi starter Kina-restaurant på Storslett. Kina-restaurant! Pogge!